Den nye seddelserien skal ha temaet havet. 8 kunstnere og designere var valgt ut til å lage motiver som skulle reflektere havet som tema. Forslaget fra designbyrået The Metric System ble valgt som utgangspunkt for forsiden på de nye sedlene. Det norske livsrommet het serien til The Metric System. Og den hadde en veldig åpen design, altså en veldig nordisk, åpen, lett design. Og det var noe som for oss var lettere å jobbe videre med, fordi man skal ha inn dette med sikkerhetselementer inn i sedlen. Vi bestemte ganske tidlig, veldig tidlig, at vi ønsket å lage en seddelserie som var, hva skal vi si, folkelig, som ikke var noe, hva skal vi si, skulle være ukontroversiell. Den skulle være noe som alle nordmenn, hele landet kunne føle et slags eierskap til, da. Så vi mente det var viktig å forholde seg til det etablerte språket, og rent i forhold til hvordan tallene er plassert, i hvordan motivet er opp mot resten av komposisjonen. Rett og slett at det er et etablert seddelspråk som vi ønsket å holde oss innenfor, da. Og allerede ved at Norges Bank hadde bestemt at portrettene skulle erstattes med andre ikoner, allerede der var det gjort en ganske dramatisk endring som kanskje er uvanlig for folk, da. Den største endringen fra tidligere design er at den 8. seddelrekka ikke skal ha portretter på forsiden. Dette gjorde valget av hovedmotiv til en spesiell utfordring for designere. Ja, helt fra første utgave i 1875 så har jo norske sedler hatt portretter som kanskje det viktigste elementet på forsidene. Når vi da valgte tema som den røde tråden i den nye serien, så vi også at denne gangen så ville det ikke bli portretter. Det var utfordrende, fordi det er så stort lerret å bleke, da. Det er enormt, det er et så gigantisk tema, selv om vi hadde på en måte fått disse undertemaene allerede definert, så er det så mye som ligger under det også. Så vi brukte enormt med tid på, på en måte, hva skal vi si, spisse oss inn mot de ferdige motivene og ferdige konseptene, da. Og det er klart vi kom opp med mange motiver som representerte det ganske godt, eller noen motiver som representerte det godt på tema, men som ikke var sterke nok ikonisk. Ja, det var jo det som var den store utfordringen, på en måte å få disse, fordi rent sånn tematisk så er det veldig lett å lage, man kan skrive en god historie om hver seddel, men det er på en måte det å få den der det ikonet, da. Du skylder meg en torsk, ikke sant? Eller du skylder meg et vikingskip hvis du har en hundrelapp eller sånne ting, da. Nei, det er nettopp det møtet mellom det moderne og det tradisjonelle. Det at du har det figurative og de klare motivene. Jeg liker veldig godt også at vi har god gjenkjennbarhet ved at motivene knytter seg til hver valør, og det er lettere å huske forskjell på en båt og et fyr enn mellom to ansikter. Så det blir lettere liksom å knytte minnet opp mot seddelens utseende. Så det er en veldig, veldig god og viktig egenskap med gjenkjennbarheten. Det må være litt enkelt. Det må ikke være for mange informasjoner i historien her. Det må være en ganske streit om historie som på en måte går rett inn. Hvis det er mange elementer som spriker i øst og vest, og det er masse informasjon å ta inn, så blir det liksom, hva var det jeg husker av den siden, bortsett fra at den var grønn, liksom. Det får ikke tak i det, så det er vi veldig klare på. Den tradisjonen, noen land har sånne steder, og den tradisjonen vil ikke vi bruke. Vi vil gå på det mer enkle, intuitivt forståelige oppfattelsen av seddelmotiver. Designforslagene fra The Metric System utpekte seg tidlig som de mest ikoniske forsidemotivene. Men det var en langt større utfordring å finne bakside til de nye sedlene. På et internt møte i designavdelingen i Norges Bank dukket det opp et helt uventet og spennende forslag. Vi tok de andre utkastene, og så løftet vi litt rundt og testet, satt litt her og litt der. Og da var det magiske skjedde at Snøhetas forsider ble satt opp som baksider mot The Metric.
Og det var Morten som først liksom lempa det inn til hverandre. Og da så vi at, jøss, her et eller annet spennende, ikke sant? Dette må vi bare jobbe videre med, eller se hva det noe, hvilke muligheter det her. Når det gikk gjennom dette gang på gang, så var det alltid den ene jeg stoppet opp, for å si det sånn. Og det var jo da denne tiden til Snøhetta. Hvorfor ikke se bort ifra dette med for- og bakside, og så kunne ikke den ha gått som en bakside. Det som kanskje har vekket størst oppsikt, både her hjemme og internasjonalt, er kombinasjonen av de moderne baksiden og det mer tradisjonelle uttrykket på forsiden. Snøhettas abstrakte pikselmosaikk basert på Beauforts skala for vindstyrke introduserer noe nytt i internasjonal seddeldesign. Egentligen så det med pixlar och mosaik, det hade vi ju med sån i researchen på allt det visuella också i tidig stadie. Men det var inte förrän när vi hade konceptet och vi började utforska hur vi ska ta ut konceptet rent visuellt som vi också började tänka på hur vi kan sätta konceptet i ett slags system på sedlarna. Att man tack vare Beauforts-skalan kan bygga ett slags gridsystem då, beroende på hur långt vinden hinner blåsa på en viss sekund. Plus då att vi hade redan börjat skissa på att göra en förenkling av motiver då. Så men vi var ju ganska säkra på att det var något vi kunde stå inne för och det klart kunde vi liksom kline till och dra på lite liksom. Mm. Och sen tycker jag ändå Norris Bank var ju otroligt tuffa så att det var väldigt häftigt att de faktiskt valde vår design då, att de vågade ta det steget också som vi på något sätt hade gjort då. Ja. Det är jag väldigt imponerad över. Det var många som måste modnas för att vi fick accept för att gå vidare med detta. För det var så pass utfordrande uttryck. Men det visade sig eftertid att det var ett gott val. Det är inte till att sticka under en stol med en gång vi hört att vi fick baksidorna våra som vi syns hade på vad ska vi säga kompletterade väldigt koncepten våra. Så kände vi sör blir det blir lite vannat ut här och allt möjligt sånt, men samtidigt så är det ett väldigt modigt val de har gjort Norges Bank ved å i det hela att kombinera två olika byråers förslag. Jag tyckte i alla fall att det samsvarade väldigt bra med det vi också har gjort och de tankarna vi hade då. Så jag blev väldigt som positivt överraskad hur liksom att det faktiskt kunde fungera tillsammans. Det är kombinationen som också har skapat intresse alltså både internationellt och ja generellt sett. Ja. Så det syns vi är jättegøy att vara med på. Och vi ser också nå att det är en god kombination. Det blir jättefina sedlar.